Et spørsmål jeg veldig ofte får hvordan man reparerer spill. Så det tenkte jeg at jeg skulle vise dere I dagens tips og triks video. Så det første du gjør da å åpne Origin. Når du da har gjort det, så trykker du da på mitt spillbibliotek. Når du da får opp spillene dine her, så trykker du da på det spillet som du vil reparere. I det tilfellet her så viser jeg da med The Sims 4. Klikk på den, og da kommer du da opp på en ny side her. For å kunne reparere spillet, så trykker du da på innstillinger. Det altså da det tannhjulet her. Og så velger du da reparer her. Og da det egentlig ikke noe mer å gjøre. Da kontrollerer Origin alle spillfilene dine, og den går gjennom absolutt alt. Så hvis du da har noen små problemer med spillet som da ikke løser seg, så vil jeg da absolutt anbefale å reparere spillet på den måten her. Det du bør være klar over på forhånd at hvor lang tid denne repareringen her tar, avhengig av hvor mange pakker du har. Har du alle, så vil det ta lengre tid enn om du bare har basespillet og noen ekstra pakker. Så når all repareringen ferdig, så vil du da se nederst I hjørnet, så står det da Download Manager og alle pakkene som da gått gjennom. Så da det bare å prøve å spille igjen. Og slik det man altså går gjennom en reparering på Origin. Det altså ikke noe hokus pokus I det hele tatt, men husk som sagt at det kan ta tid hvis du har mange pakker.